Hallois! Gjør nå jeg skal løpe O2-test, som sånn måle oksygenopptaket da, med maks innsats. Og så det liksom det som vondt med testen, at den ikke over før du gir deg da, så du kan jo potensielt pine deg selv ganske lenge. Det blir sikkert en ubehagelig opplevelse, tipper jeg. Så hvilke tall det du håper på? Nei, jeg vet ikke. Det litt mest opptatt kanskje av literopptaket. Jeg håper det sånn rundt 6 liter kanskje. Altså liter oksygen? Ja, som man bruker da. Men det alltid gøy å komme over 80. Har det gått bra på treningen i det siste? Ja, helt ok. Det var litt tung etter at jeg kom inn fra høyden. Men var det samlingen nå du var flere som ble syke på? Eller? Nei, det var den forrige. Ja. Jeg gikk det for sykt da. Ja. Men nå har du vært frisk? Nå er jeg frisk, men ikke helt skadefri da. Nei. Falt ned trappa, ja? Ja, jeg sklei da. Jeg sikkert var brått da. Og så landet jeg på albuen. Så jeg fikk sånn kutt inn i albuen og stripsa det da. Men kunne ikke bruke den armen på en uke. Nei, forstår du. Nå er det på 70. Like, ja. 68-69 lå det på den siste belastningen. Jeg har sagt i kamera at jeg ønsker å komme over 80. Ja. Vi får se om det mulig. Ja. Du har en test der fra 22. Mai 22. Åja, fra 2016. det har jeg glemt. Ja, det var 2016 tenkte jeg på. Ja, der du tett på. Det var litt... 76 på den for 2 år siden da. Ja. Prøv å slå den da. Du begynner å føle deg klar? Ja, det var jo bare det. Takk. Ok. Når du står med beina på siden av Sturla, så kjører jeg opp farta til 100 km i timen. Det skal være ganske behagelig og kontrollert første par minutter. Det 1 minutt på toppen, fram til 2 minutter på klokka. Puls på 75 nå, 175. Oppe på passert 5 liter nå. Økningen herifra kommer du til å merke. 14 km i timen får du nå. Ja, det fikk over 180 puls, 84-85 nå. Fortsetter å suse oppover. 5,6 liter der. Det identisk med det høyeste var målt tidligere. Da skal vi få 14,5. Det nok veldig fint løst. 10 sekunder så kommer da 14,5. Minimum 1 minutt på den i første omgang. Det bra, Silla. Da det 5 minutter på klokka som neste sjekk på. Der det oppe på 190 puls. Ny måling om 15 sekunder. Du ligger på 14,5. Mulighet for en ny halv økning, ellers så fortsetter du på farten som du har nå. Ny økning i Otto, 6,11, 79 milliliter. Hva Sturla? Dette veldig bra. 5,30 nå som vi går mot. Hold pusten i gang. Fortsett å holde steget. 15 sekunder til måling. 5 sekunder. Hold an, så gjør du det. Ellers det da enda et halvminutt. 2 sekunder nå. 80,5. Da tar du den siste nå. 6 minutter selv i mål. Det bare å fortsette der. Det nok fart Sturla. 10 sekunder. Så kan du gi deg. 3, 2, 1. Og der har vi til 82. Veldig bra. Jeg kan få på et til da. Ja. Vi ser 6,36. Men jeg var sjukt fornøyd med målingen da. Så det var sånn jeg klarte 80, så 82 nå da. Langt over 6 liter. Det bra. Jeg hadde jo som sagt kanskje et halvt minutt til, som jeg kunne kjørt på 20, men ja, det var bra måling, veldig bra test. Så da klarte jeg både 6 liter og over 80 i O2.
Så det er jo over 10% off det på literopptaket der. Ja. Det liker vi. Det liker vi. Ja, det var det. Digg, hva var det? Digg å være ferdig. Jeg vil si det er en suksess i hvert fall. Jeg er fornøyd. Jeg har 6,25 liter, så kom over 6. Ja. Og 81,2 tror jeg det var i O2. Så Det var 10% mer enn 10% mer enn siste gang jeg testet her på Lippetappen, så det var jo relativt ganske bra forbedring. Kanskje føler jeg litt mer selvsikker nå, eller? Ja, bitte litt. Bitte litt. Men fortsatt mye jobb som skal gjøres. Vi snakkes da! Yes, da er vi her på Holmenkollen i dag for å være med Sturla, Tarjei og Philip. Så skal vi være med dem litt på høyintensitetstrening her. Det de ikke vet er at vi har planlagt en liten utfordring eller to for dem. Tanken er å se hvor klare de er for sesongen og pushe dem det lille ekstra for å se hva de virkelig har å gi på. Det vi gjør nå er at vi bare venter til gutta møter opp, og så setter vi bare i gang. Så der ja, da har vi stamplassleder Sindre. Skyter kongene. Ja. Stamplasslederne. Halla. Jo. Ser ut som vi klarer å skyte likevel. Jeg var litt skeptisk til svingen her, men jeg bare henter matte og sånt der. Ja. Jeg må innrømme at jeg føler meg ikke så autoritær som jeg trodde jeg skulle gjøre med alt dette her. Jo da, det kommer seg, det kommer seg. Hvordan har sånn sommeren og off-season og sånn vært for deg? Jeg har gifta meg da, så det er jo det jeg har brukt mest tid på i sommer. Eller mest tid, det var 1 dag. Har du holdt deg sånn skadefri og sykdomsfri? Ja, det har vært ganske bra faktisk. Så. Det er en sterk kontrast til Sturla. Ja, jeg skjønte det. Han har hatt litt mer å stri med. Trina i trappa. Føler du det i dag, Sturla? Helt lukka. Jeg har lekket av Antidoping Norge. Og? Ja. De kom på døra, liksom? Ja. Ah, shit. Og razzia? Razzia, da. FBI. Så man skriver på en måte hvor man sover hver dag. Sånn da jeg var i Kroatia nå i forrige uke, så måtte jeg finne liksom øynene jeg var på og flere enn det. Men de skal jo kunne teorien kunne teste meg hvor som helst, når som helst da. Ja. Kom de i dag da? Testet meg. Så da faen ass. Ja. Hva skjer hvis du ikke melder fra? Nei, da får jeg anmerkning, og så hvis jeg får 3 anmerkninger, så får jeg en positiv test, liksom, eller utestengelse. Hvis du får 1 anmerkning, så er det sånn, ok, shit, skjerp meg. Får du 2, så er det sånn. Så jeg har hatt 1 anmerkning en gang, fordi jeg liksom var litt treg med å fullføre sånn kvartalsrapport, da. Og da var jeg hele året sånn, da, ikke sant? Er den stilt opp riktig? Skal jeg vite det? Ser du blinken? Åja, sånn er jeg. Jeg ser blinken. Ja, ok, nice. Å, hei der! Utfordringen vi har satt på Sturla i dag er som følgende. Vi vil at Sturla skal bli den beste versjonen av seg selv, og vi vil se hva han er lagd av nå som sesongen begynner å nærme seg. Derfor har vi møtt opp i dag med en stor utfordring for ham. Han skal skyte 8 serier i dag, altså 40 skudd. Vi vil at han skal bomme på maks 2 av de. Så han må med andre ord treffe 38 skudd i dag. Hvis ikke, har vi planlagt en straff for han. Skulle han klare det derimot, så må vi ta den straffen selv. Så selv om jeg alltid heier på Sturla, i dag så er jeg litt oppe i lufta. 4 ganger 15 minutter, med dobbelt skyting, 5 drag. Så går en runde på sånn 7 minutter cirka, skyting, og så en runde til, og så skyting. Så vi vil at du skal treffe, skal vi si 38? Tror du det er realistisk? Ja, det tror jeg. Det er mulig. Og det er jo selvfølgelig, hvis du klarer det, så må jeg og Joar bøte med en straff som vi håper å unngå. Og hvis du ikke klarer det, så må du bote med samme straff. Høres det fair ut? Det høres fair ut. Nå forventer vi prestering her. Det er greit. Hvordan var skyteformen nå på innskytingen da? Litt rusten. Litt russen. Jeg har ikke skutt på over en uke. Og det kan være fordel. Å være liksom... Fordel for oss. Ja. Du må ta dette på alvor. Ja. Det er liksom, det er du og deg. Absolutt. Ja. Enig. Jeg setter den fra meg. Hjelper ikke med mange følgere hvis det ikke blir gull.
Ha looken i hvert fall i dag da. For at damene skal følge. Bøffen, ja. Jeg mangler den Ingrid-bøffen, da, den feite. Vi bare teste det første dagen, så ser vi lenger da. Gjør det. Ja. Lykke til, boys. Boom. Ja, ja. Er vi i gang? Gå og hygg dere der borte. Dere vet ikke hva som er i vente. Det ser jo... Det har vært noen skudd der. Det har vært noen skudd der. Hvordan får du den klarer 38? Ut ifra det han har sagt, 50% sjanse. 50-50 om det går eller ikke. Hvor lang tid brukte du på første? 6,45. 6,45. Det ble fullt hus her. Det ser lovende ut da. For hvem? Godt spørsmål. Godt spørsmål. Hvis du bruker opp sjansene tidlig, så... Bra. Ræva serie. Det var jo dine to skudd Ja, borte. mine to, bom. Inn på strupen nå. Eller kommer vel an på hvor glad du er i sterk mat da, men vår straff til Sturla er at han må nyte en sånn her. Det blir gøy, det blir gøy. Det blir gøy. Jeg har ikke peiling på hvor sterke det er. Du har, så... De er ganske sterke. Jeg liker å tro at det ikke er så mye på spill, men jeg er sikkert den som tåler minst sterk mat her. Så... Kanskje det blir comeback. Kanskje han ble litt, fikk litt fyr av de to bombene sine. Kanskje vi faktisk gjør noe her? Kanskje... Ja. Hopp og lever. Nice. Vi rekker i hvert fall et vanlig drag til. Ja. Eller jeg skal kjøre to litt kortere med dobbeltskyting. Jeg tror vi bare går første, og så bare skyter vi. Og så går vi bare bak her. Og skyter stå. Nei, og så to sånne. Og så kan vi gå et langrennsdrag til slutt. Ja. Oi, Ja, oi, det oi, blir oi. en straff da. Da blir det straff på Karen. Sånn er det. Sånn er det. Takk for bedre i dag, ass. Får ikke være best på trening. Kan ikke vest på enda heller, da. Får som en del motbakketrening. Bare opp og ned og... Det kunne ha gått bedre. Han har dessverre ikke klart utfordringen vår, som er synd. Han skyter bra, men ikke bra nok. Og da må han bøte. Holdt på å si med livet, men vi er ikke så ekstreme i dag. Vi får se hva han synes etterpå. Han er jo toppidrettsutøver, så han liker veldig godt tape. Ja. For alt vi vet så er det ikke en straff, da kanskje han liker nudlene. Ja, kanskje. Vi får se. Han kunne vært typen til å... Skal vi bare sånn... Jeg synes det er ok, ja. En bom til. Ja.
40 der. Sterkt, ass. Det er bra. Trenger en film av en økta. Skyting, eller? Skritt i tarret i skive. Vi fikk med det, ja. Du kan bruke de seriene sine. Ja, det gikk ikke helt Sturlas vei i dag. Sånn er det, så han skal selvfølgelig straffes. Men vi er jo ikke bare skip heller, så vi har jo også en premie å by på. Og det har seg sånn at ja, det er trening, men disse gutta her jakter jo alltid på medaljer. Og derfor har vi denne her, som da går til Tarjei. Og så selvfølgelig da til Sturla. Sølvmedaljen. Så litt kos også. Ja. Ja, gratulerer med overstått økt. Ja, jævla straffen er Men vi har jo også en premie på overstått økt. Og der får du faktisk en medalje. Det er deilig. Det er deilig når vi får... Dere får ikke nok medaljer, vel? Så... Nei. Og så er det Ja, andreplass. Ja, det blir sølvmedalje på Sylva. Ja, men den her tar jeg. Ja, det er bra. Restitusjonsmåltidet. Ja. Ja, det var jo bra. Jeg vet ikke hvor god sjokoladen er da, men... Ja, men alltid, du var alltid så skuffet når du var liten når du fikk sånne. Ja. For sjokoladen var alltid litt dårligere. Ja, det var det. Nei, hva skal man si? Ikke fornøyd med skytinga i hvert fall. Håper det blir litt bedre. Får skutt litt mer i løpet av uka, så neste testløp er kanskje litt mer benchmark da. Det er alltid kjipt å skyte dårlig. Hvor ligger bommen på sånne da? Jeg tror jeg er sein. Jeg blir for defensiv eller for treig liksom, med å trekke. Så må du Ta en redemption på testløpet da. må jo det. Ja. Spørs om dere tør å ha en straff der. Straffen er jo, du må på kamera da, tar jeg en bedre skytter enn meg. Det er litt morsomt på laget, for det er to som er liksom best å skyte egentlig. Det er Sturla. Sturla er best. Og så Vetle. Og så er liksom Johannes er best på ski. Så i vinter så snudde vi bitte litt da, for da var det Dale raskere enn Johannes. Ja. Og så klarte jeg å lykke med foran Sturla i treffprosent. Så nå er liksom, det er litt sånn feil rekkefølge i gjengen. Ja. Det liker ikke Sturla. Bytta identiteten vår. Ja, Ja, identitets... Imaget mitt var godt å skyte, nå er jeg dårlig til å skyte. Det var dagens konkurranse, kan man si. Ja. Vi har delt ut medaljene. Det gikk ikke helt Sturlas vei. Her er jo sluttresultatene som jeg har selettet. Da ser vi hvor mange bom ble det. 5 bom. 5 bom. Kunne vært verre. Kunne vært verre. Ikke hvis du spør Sturla, men spør oss kunne det vært verre. Ja. Enig. Overall, det var spennende. Ja. Takk for det. Takk for det. Veldig bra økt. Det var bra på alle måter. Sikkert, jeg skal i morgen. Hver dag nå skal jeg skyte og bli bedre. Ja. Hvordan synes du det gikk? Dårlig. Nei, jeg er litt rusten på skytinga. Det er lett å komme med unnskyldninger, men jeg burde jo klare å treffe de blinkene der. Det jeg tenkte at jeg frykt for å mislyktes. Men jeg var mer sånn, ble nesten mer gira på at jeg skulle klare det for at dere skulle bli straffet da. Så etter at jeg bommet de to, bare faen, men jeg kan fortsatt liksom klare å... Liksom. Men ja, faktum er jo at du klarte ikke challengen vår. Nei. Og da må du bøte. Da må jeg tatovere i brystet. Nei, det er bare jeg som måtte, men det er urelatert. Og vi har Oi! mer nudler. Ok, nice. Hot chicken flavor ramen. Det er jo godt da. Ja. Det er jo ikke noe straff. Ja, den er 2 times spicy. Da. Har du smakt den før? Jeg har ikke smakt den før. Har du hørt om de? Nei, jeg har ikke det. Bare sjekk at det ikke er noe på dopinglista her. Ja. Det ser litt sketchy ut. Ja, vi spiser jo mer da. 5 minutter. Oi! Dere skal spise dere også? Ja, vi må jo det. Jeg tror av oss 3 så tror jeg er den som tåler minst spice. Kan hende, for alt vi vet, så kan hende at det bare er sånn, ja, god lunsj. Hva heter det der? Skålfyll. Ja. Vi søkte på 10 000. Det her? Det er ikke så mye. Boom. Ferdig? Sånn ble det. Så jeg har vært så snill at jeg har delt med dere andre. Oh, wow. Dere kan smake dere også. Det er heldig. Ok. Yay. Ok. Bon appétit. Bon appétit. Kos dere med maten. Takk, takk. Det var jo barnemat her, vet du. Men blir det ikke verre av å drikke vann, egentlig? Jeg tror faktisk vannet er verre.
Det var litt kick igjen, det var det. Hva synes du, Sindre? De gjorde det mye verre med vann. Så vi lurte litt på, har du lyst til å si noe om den videoen her? Ja, den har jo gått viralt. Nei, det er gøy da, at amerikanere mener jeg ser homo ut. Den måten jeg skyter på. Så det er mye som gjør at du må stå som gjør. Ja. Men amerikanere som ikke aner hva skilting er, det er sånn, hvorfor har han hjelm? Hvorfor står han ikke liksom... Ikke sant? Det er ikke riktig. Jeg tror kanskje magetoppen spilte litt inn nå. Ja, jeg tenkte først på den. Du har jo flyttet nå, siden sist vi var i vloggen. Sant det. Hvordan synes du skiftet fra Lillehammer til Oslo her? Nei, jeg synes det er hyggelig. Ja. Komme nærmere venner og familie og litt sånt. Så Lillehammer er fint da, men det er liksom, da er man bare der. Her er på en måte, her kan jeg ha min egen hverdag, men også treffe andre da. Føler du det bare er positivt, eller tar du vekk litt fokus fra trening? Når du flytter så må du liksom få ting på plass, og jeg pusset opp litt sånt også. Ja. Det tar litt ekstra tid, men når sånne ting setter seg, føler jeg som at det er bedre. Så når det går litt dårligere, sånn som i dag, hvis jeg hadde skutt dårlig på Lillehammer, så har jeg kanskje brukt kvelden på liksom å fikse ting på børsa. Ja. Men her er det liksom klarer å legge det litt ned vekk, fordi du har liksom andre input og stimuli som kan liksom rive deg litt ut av det da. Ja. Hvordan du synes det går? Ferdig. Sånn. Du kan. Ikke sant? Ferdig du også? Jeg er ferdig, ja. Sindre er litt igjen. Den siste delen tok litt på, den gjorde det. Jeg kjenner det liksom, men det er sånn, det er ikke det verste jeg har spist. Det går greit. Skal du ha melk? Jeg brukte bare melken faktisk på... Jeg trenger ikke fullt før da. Jeg lover ikke seg. Hvis skytingen ikke liksom gir alt på selvtilliten, så får jeg det her gjør. Nei, jeg tror jeg melder pass der, altså. Jeg ble skikkelig lett i hodet der på et punkt, så jeg var da... Dessverre. Det var bare jeg som skulle straffes da, så var det hyggelig at dere ville være med på straffen. Jeg tenkte det er litt koseligere. Er du ekstra klar for testløp nå da? Ja, nå kan det bare gå en vei, Ja. tenker jeg. Etter dagen i dag, eller skytingen i dag. Slutt å dabbe. Ja. Klar for dagen? Ja, tror det da. Nice. Så kjipt at de 2 øktene du får være med her og filme, de 2 øktene med tåke og dårlig sikt. Ja. Ha det. Fått med meg flere på hardøkta i dag. Ja, nice. Joar og filmer litt i dag. Hallo. Vi er Martin da, på hardt. Hardøkta. Tenkte jeg skulle gå 2 sprinter. Første litt sånn kontrollert i 4. Og så siste litt hardere da, eller da kan pushe. Men holder igjen på første. Ja, selvfølgelig. Hyggelig det. Det var meningen det, å invitere flere. Så Martin har gjort jobben, har jeg sett. Og så tenker jeg at vi kan velge da om vi kjører sammen eller enkeltstart. Vi som skal kjøre sammen, så kunne man kjøre sammen på siste, kanskje. Ja, du tenkte den første litt roligere. Ja, at man går litt kontroll, kanskje. Ja, og så kan du heller ta den siste, da er det litt mer ål. Da er det Så da er det ålen, bedre full å ha rygger å gå etter, Ja. liksom. Jeg tenker Jeg det. synes det høres veldig bedre ut. Ja. Kjent med nye banen din? Ja, det er ikke ny akkurat. Jeg har jo trent her siden jeg var 15-16. Det er en gang i uka. Ja. Men så hadde jeg et opphold på Lillehammer på 6 år. Så lett å glemme det. Hva er målet for økta da? Målet at sprint nummer 2 skal være raskest. Det er vel målet. Ja. Men man kan ikke gå en dårlig sprint igjen for å gi seg selv bedre forutsetninger.
Ja, men lykke til. Vi ses I mål. Nå starter jeg. Vi kan si klar for å gå da. Ok, klar, ferdig, gå! Så bra skyting. Har litt å revansjere nå på spill 2. Ja, kanskje bedre at det skjer på den første enn andre. Ja. Så lenge jeg tar tak I det som dårlig og forbedrer det til nummer 2, så Ja. kan det bli bra. Du skal liksom holde deg igjen, tror du, men det jo ikke så lett. Nei, det går hardt nok, ja. Skal vi kjøre 10 minutter pause, Oskar? Ja. Jeg tror jeg må åpne her, for jeg tror jeg legger den imellom. Og da kommer jeg ikke helt inn liksom ned på skinnstøpet. Wow. Så jeg føler liksom hjemme, når jeg liksom ligger på gulvet da. Kjennes det veldig bra. Kommer hit så bare kommer jeg liksom ikke helt inn. Ja. Det kan være at den her ligger litt imellom. Ikke at det noen unnskyldning, men bare... Hvorfor bomma du da, utenom hjelmen? Det var ikke hjelmen som gjør det bomma. Nei, jeg nøler litt. Jeg blir usikker. Jeg stoler ikke nok på meg selv. Så på en måte når jeg på ligg kommer opp, så jeg litt sånn... altså, liksom litt sånn nølende I det avgjørende øyeblikket. Så jeg må liksom bare ta kontroll på børsa, og så bare finne blinken, trekke når jeg skal, og stole på at det går inn da. Det var samme som gjorde at du bomma litt på mandag. Hatt en litt dårlig skytteperiode, da begynner man å spille litt, men alt sitter I hodet. Ok, skal dere ta den? Ja. Er du klar? Ja. Godt du trenger sånn økte da. Bra. Ja. Prøv med 10 treff da. Det var deilig da. Det er god skyting. Han totalt mer 10 begge to. Ja, bra. Oskar har vel litt mer bom. Du får 10 du da.
Helvete verste er det bare. Man måtte jo forbedre skyteresultatet på i stad, vet du. Ja, det klarte ikke jeg. Men jeg prøver. Ja, men 67% av oss forbedre, da må jo være godkjent. Ja, jeg synes det. Gikk det samme hele veien, altså? Ja. Hvem tok det? Jeg er fornøyd med 1 bom ekstra, men 20 sekunder raskere sprint. Det er bra. Ja, så har jeg gått fortere i hvert fall da. Det var målet, det. Takk for økta. Jo, i like måte. Så ses. Nok en gang takk for invitasjonen. Jo, det er herlig at du vil være med. Ja, det er bra. Da blir begge bedre. Blir det hjemme å gjøre noen justeringer på børsa nå, eller skal du la den ligge? Nå må jeg slutte med justeringer her, så jeg har gjort det nødvendig, holdt på å si, for å ikke være anspent, men å skyte godt. Du så jo på en måte første sprinten, så skjøt jeg jo 2 bom, og andre sprinten skjøt jeg fullt, så det er jo, jeg gjorde ikke noen endring på børsa mellom der. Nei. Jeg gjorde en endring i mindsetet, i hodet, Ja. og det er det som avgjør da, om man skyter bra eller dårlig. Sesongen starter 15-16, så det er 40 dager. Hvor mange økter får du inn der da, på 40 dager? 80 økter da. Gleder meg til å komme i gang med dette her. Ja. Så alltid spennende å se hvordan formen er, men ting svarer greit, synes jeg, egentlig. Ja. Så Nice. Det er en god da feeling. får vi se hvordan det utspiller seg til vinteren. Det er vel en bedre feeling enn på dette punktet i fjor. Jeg tror det. I fjor så hadde jeg jo problemer med lungene og sånt. Nå føler jeg at kroppen er på lag, ja. Ja. Så det er deilig å vite at kjenne at kroppen er på lag allerede en måned før sesongen starter. Ja. Og da er det bare å liksom prikke inn formen egentlig. Så jeg skal ikke ha toppform, men skal liksom være bra nok til at jeg kan henge med og konkurrere i toppen fra start. Men uansett, deilig å få til målet i dag med å bli bedre på nummer 2. Men du ble tatt igjen i siste Ja. 2 svingene da. Hva skjedde der? Nei, Martin hadde en litt bedre spurt enn meg. Ok. Jeg dro jo så å si hele veien, så det burde kanskje vært litt mer taktisk, men jeg tenkte ja, jeg vil bare pushe og prøve å pushe kroppen. Liksom. Ja. Men han gikk jo bra på slutten, så det var ikke det at han fikk noen fordel eller sånn. Han var bare bedre enn meg på slutten. Ja. Spurten. Spurting er vel ikke din ekspertise Nei, heller. jeg sparer det til vinteren. Takk for økta. Det var koselig. Hyggelig du ville komme.